For å si det sånn, det var ikke rent sjelden at når laget tok flyet nord, så tok ofte Bernt flyet sør. Og tok seg en liten tur til Oslo, der en liten sånn artig helg. Det kan være, men det skjedde, men ikke så alt for ofte. Uansett, Aspmyra, mange gode minner, kan det være fra 2002 det beste minnet er da? Kjell Inge Røkke flyr sitt deilig privatjet ned på Åre flyplass i Molde. Guttene stiger ombord, av med skoene, på med sånne italienske skinntøfler, hvitt vegg til veggteppe på der, hvite skinnstoler, gull porselen med gullrand der det stod med initialene til Kjell Inge Røkke, K-I-R, der vi åt de herligste hummerretter og spruddelvasser uten alkohol selvfølgelig, fløy feis opp til Bodø på en time kvart inn, altså når vi landet på Bodø flyplass, så kom bussen kjørende til, altså vi, for det er ikke lange veien, vi gikk jo i italienske skinntøflene ombord i bussen, kjørte 10 minutter bort på Aspmyra, kjørte, skårte et par mål, Kai Rødberg, André Schei Lindbæk skårte 0-2, vi hadde, jeg tror det var 6. seieren på rad, i dusjen, fort å dusje oss, rett i bussen igjen, ombord i flyet, lite glass Dom Perignon der, og en liten Merlot, litt forskjellig, 1 time og 10 minutter, vi hadde medvind tilbake igjen, av med skinntøflene, 3 poeng i sekken, Gunde Bengtsson, Kalle Bjørklund, stod og applauderte oss ned og inn på året, rett på bar. Nei, det er mitt beste minne fra Aspmyra, men det var kanskje flyet til Kjellin som var det beste minnet, men Aspmyra, der tok vi 3 poeng.